Han der så meg ikke i det hele tatt. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Vikedal. Mitt navn er Fredrik Nordvind. Det er ufattelig godt å endelig være tilbake med en ny Fortnite-video på kanalen. Jeg håper dere har gledet dere utrolig masse til det. Jeg har spilt en god del games, og fått en masse juicy kills som jeg gleder meg masse til å vise dere. Derfor, alt jeg ønsker er at du legger en stor tommel opp, og at du koser deg masse med videoen, og kommenterer i kommentarfeltet hva du syns etter det har skjedd ferdig. Ja, gå vekk. Ha det vekk. Ha det vekk. Det er så dritig her da. Samme plassen. Hermekråkas. Bare onebys her. Bandasja, selvfølgelig. Det er så typisk ikke fått våpen. Nevermind. Glem det jeg sa. Glem det her da. Tok du gill med det nå, hæ? Det var mitt loot, og du tok mitt loot! Jeg synes det var så veldig hyggelig at du tok gill mitt, da. Dette var jo godstaker da. Startet allerede med denne AR'en, og så har vi shotgun. Vi har den SMG'en her, vi har den med dasje, og så har vi to buggybams. For en staket da! Det var egentlig superpiss, men jeg synes bare det var jævlig lettvis. Det er på å drite meg hvis du skremmer meg sånn der igjen. Au! Er det riktig av meg å si beklager på han der? Sjekk ut som han der da, for Wife Combat. Tok seg bare en liten pause da. En pust i bakken. Altså, kjenn på bildet her nå. Følg med når jeg gjør om denne bildet til en Rolls Royce på 0,1 millisekunder. Hohoho! Straight up fire, brusjen! Ah, fy flate, for en bil ass, for en kjerre! Følg med, nå skal jeg gjøre noe til en Lamborghini. Ah, det er grovt ass, det er grovt. Ei. Super, vet du? Jeg aner ikke. AR. Oh, bro. Hvor er du, bro? Hello there. Rush meg, rush meg. Jeg vet du skal rush meg, kompis. What? Nei! Kødde du med trynet mitt? Enda vær så dårlig, hæ? Enda vær så dårlig. Jeg får seriøst depresjonsproblemer når jeg spiller her nå. Bare lat som du ikke bryr deg, du. Men jeg vet dypt inni hjertet ditt, så vet jeg at du bryr deg at jeg skit på deg. Se der da, nå snudde jeg. Jeg tok liksom bare sånn 400 damage da, før det snudde jeg begynte å skyte meg. Ok, folkens, jeg tar frem PlayStation-kontrollen. Nå er jeg skikkelig gira på å lande i en jævlig bra plass. Tror du ikke jeg bruker kontroller? Tror du ikke det er noob, eller? Dalty Spinks! Vi lander på den eneste huset som jeg alltid bruker å gjøre. Og hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi det ser ut som det beste huset. Hvorfor det? For det er størst. Og bare... Du, Kiss, bare drit i å ta huset mitt, da. Jeg synes det er jævlig kult, da. Jeg synes det er jævlig kult. Flytt dere! Nydelig! Nice, brusjen! Herlig. Takk for den. Sånn som Egon Olsen sier, det er jo planlagt tilrettelagt. Men det er på tide at du har deg vekk av huset mitt! Thank you. Hello there. Oh. Der da, takk. Gud Jesus. Det der var så ukult det der. Det jeg minst forventer meg, det at selveste Mary Poppins kommer med en jævla ballong og en shotgun til meg. Altså, det er seriøst det siste jeg forventer meg. Den aimen din, Fredrik, den kan jeg øve litt mer på, ser jeg. Sånn helt seriøst i dag, så er jeg etterlengt, ass. Jeg er så sjukt etterlengt i dag. Kom deg hit i stedet for! Kom deg hit i stedet for! Det er sånn at det kommer til å komme en eller annen tuffs her, og så er det død. Åh! Fy flate! Kan ikke du bare ta sånn kom deg hit da, hæ? Det står en på andre siden her, og det står en under meg. Hvem er det som er sandwich her, jo? Jo, jeg er som liksom... Dette er...
Åh, fy flate, det er noen banebrytende teknologi. Dere her har strengt å være NASA-forsker for å forstå at det er som jeg liksom dø her nå. Det er så sjukt. Det er så sjukt. Jeg ser ut, da. Jeg så ille ut. Det der synes jeg var direkte ukult, kompis. Åja, og nå skal du spille... Åh, fy flate, du er så teit! Fortnite's mest skuffende plass, nemlig Loot Lake. Vi skal ta og dra dit og komme seirende ut av dette mislykka, dårlige drittplassen her. Jeg ser ut til å hate Loot Lake egentlig, selv om jeg innerst inn elsker en jævlig masse, men det er syndikert. Så vi ser, kan du bare ikke ta den så bare denne fåen her, vær snill. Yes! Sug på den da, kompis! Sorry bro, men jeg er seriøst ikke fan av den nye siktet der. Var ikke det rett døve? Altså, får du et skrudd nakken så døver du ikke. De sier seg selv. Wow. Alright. Men hvorfor står jeg i midten av lootlook, men seriøst ingen var ting? Hører jeg noen, eller? Han der så meg ikke i det hele tatt. Mary Poppins! Beast mode, folkens! Beast mode! Nordavind, du er dårlig, ass. Du er dårlig, Nordavind. Drit dere av. Fy flate, Nordavind. Du er jævlig dårlig. For når du står over spilleren, og han er rett under deg, skyter den rett øve, han dør ikke da, vet du. Hæ? Man gjør ikke det. Muligens er tre stykker som runder med døste. Rett i hodet. Så. Ja, det var litt denne forrige til Everdeck her. YOLO! Jeg er så død. Kødda, det er overhovedet ikke jeg død eller tatt. Solid den der også. A few moments later. You just got freaking pumped, bro! Altså, den der gjorde så vondt at det kjente seg just hjerterotet med også. Bygge fight. Vi utnytter muligheter. Vi utnytter muligheter. Og så driter vi det der også. Den dagen jeg skal være passende selv, skal jeg ta oss og ringe deg personlig. Når jeg spiller solo. Arkimeds! Arkimeds! Det her er så ruske, det her er så sketchy. Det her er så sketchy. Ta dem uansett. Det er så safe da med oss. Oi, eksplosjonen er uten like. Det her er skummelt, synes jeg. Det her synes jeg er meget skummelt.
følger sånn. Vi spiller taktisk, vi spiller strategisk. Vi må tenke strategisk og taktisk nå, ikke sant? Det er nå det gjelder. Det gjelder ikke i morgen eller overmorgen. Det er akkurat nå det gjelder. Nå må vi prestere. Det er nå eller aldri. Åh, kan ikke du bare bruke ett sekund på å bygge han, kompis her? Nei! Kødde du! Og så går jeg selvfølgelig zoomer deg ut, jeg tenkte ikke på zone hele tatt. Bra spilt, kompis! Bra spilt, fy flate! Jeg er skikkelig rustet av, men bra spilt. Utrolig, utrolig bra spilt. Nå har jeg seriøst tatt det alt for mange timer med å prøve å filme en video, så nå skal jeg virkelig ha meg en pause fra dere spillet her. Yeah.